400 poeng til vinneren, og så kuttes det med 50 poeng for hver plassering. Ja, Stocher også god høy der. Ja, se på det her, Kamil Stoch! Å, han i nærheten av kraft der! For en avslutning på denne lagkonkurransen, dette er jo helt vilt! Jeg synes det så ut som Stoch var nede med rumpa. Ja, jeg synes han var dypere enn kraft. Skal vi se. Det gjør da ingenting når du hopper så langt. 251,5! Det er helt utrolig! Og for en følelse, for et kick det må gi foran denne publikumsmassen! 251,5! Nå skal vi se på dommerne her! Da skal vi se på hoppkanten først, da! Åh, det er så nydelig hopping av Kamil Stoch! Han er så flink i lufta også, til å bare ligge helt perfekt med skia. Holde de nøytrale ut den første delen og bruke de helt perfekt. Og nå er jeg glad for at vi har de 50-60 poengene til de beste nasjonene. Og så er han så flink den siste delen og står nok hoppet litt bedre ut enn det Stefan Kraft gjorde. Da det er enklere i hvert fall. Det har ikke så mye fall rett ned mot landingen. Så skal vi se her da. Ja, der er han nedi. Kommer det ikke? Nei, kommer, ja, han er soleklart nedi. Utvilsomt nedi med rumpa. Ja. Og den er så tydelig at det bør dommerne se. Men det gjør de ikke. Får 3 ganger 16,5 her, Kamil Stoch. Og da er Polen foran Østerrike. 22,4 poeng. 2.